Når tro bygges på tanken om fullstendig underkastelse, hensikten å oppnå full aksept for overlevering av de evige sannheter. Religionen inneholder et detaljert regelverk for levd liv, og metoden for å oppnå fullstendig underkastelse daglig indoktrinering fra ung alder av. Og konsekvensene? Konsekvensene at den indoktrinerte erverver et totalitært samfunnssyn med ønske om total samblanding av religion og politikk. Resultatet blir et statisk samfunn, ingen utviklingsdynamikk. Men i det lange løp vil ønske om tankens frihet bli så sterk at folk vil kaste av seg totalitarismens lenker. Håper jeg. Også i Egypt.